ny dag og kjempelurt at vi bytta leirplass I går ettermiddag. Det ble jo et sinnssykt ruskeveier. Det kom en bygge som vi ikke har sett på maken til. Men nå sitter vi under tarpen. Vi kan jo ta litt om hvordan vi setter opp tarpen, så kanskje noen kan plukke opp noen tips. Da starter vi med å finne et egnet sted. Vi legger tarpen på en litt høyde bak oss, sånn at vi har gode sitteplasser. Og så fester vi den godt I bakkant I steiner, eventuelt med skikkelig barduner og plugger. Så tar vi en god, solid stang I midten. Her det en type gåstav. Med en bardun som trekker gåstaven utover og blir holdt igjen av tarpen, så at tarpen god og stram. Deretter fester vi den I hvert fronthjørne. Og gjerne med litt luft, sånn at vi får litt luft I der.